Mitt navn Guri Hjeltnes, jeg direktør her, og det utrolig hyggelig å ønske velkommen til Elisabeth Eide. Jeg skal presentere henne om et øyeblikk. Jeg vil bare si at vårt program i gang, og velkommen også til dere som følger oss på strømmingen. Vi vet at det var bare for et kvarter siden 20 stykker som var pålogget, og noen spør fortsatt om å komme på. Det synes vi veldig hyggelig. Vi har hatt på søndagene som har vært nå, så har vi hatt flere hundre som har fulgt oss direkte, og dessuten så ligger disse foredragene og samtalene ute etterpå. Neste søndag, jeg vil bare nevne et program på hva som skjer om en uke, da det Øystein Sørensen som kommer, sammen med Kjetil Simonsen utgav han en bok som heter Historie og moral i vår, og de kommer og snakker neste uke om 2. verdenskrig, holocaust, nazismen, antisemitismen. Og det blir, de snakker først, det liksom slik vi gjør det nå i disse pandemitider. Vi har først innledninger, og så har vi samtaler, rett og slett for at det skal bli litt levende, også for de som følger oss på strømming. Som dere ser, så har vi halvert antallet i foredragssalen, og vi må holde, vi bor i denne byen, vi må holde 1 meter dere. Og de som kjenner hverandre får lov å sitte nær hverandre. Slik det nå. Derfor så legger vi mye vekt på at folk også kan følge oss på strømming, og man må melde seg på. Det har gått bra på HL-senteret. Vi har ikke hatt noe smittutbrudd, men vi prøver å være strenge. Så vær så snill og bruk disse antibakkene som står rundt omkring. Men uansett, i dag det kjempehyggelig å invitere Elisabeth Eide, som har sammen med Anne Hege Simonsen, og Sharam Al-Ghazi, og du vil presentere dem selv etterpå, da sier ikke jeg så mye om dem nå, jeg trodde kanskje de var her i dag, men da vil jeg gjerne presentere deg, Elisabeth, fordi du har vært en aktiv intellektuell journalist, forfatter, hun har skrevet skjønnlitterære romaner, til og med en thriller, men har vært professor nå i en årrekke på Oslo Met Storby Universitetet. Og når man ser på hennes hjemmeside, så fortsatt hun nettopp nå professor emerita, og har fortsatt kontor på Oslo Met, så står det om Elisabeth at hun har 136 vitenskapelige publikasjoner, 8 fagbøker, lærebøker, 6 forskningsrapporter, og formidling, mine damer og herrer, 666 innslag. Så vi snakker om en veldig aktiv kollega som har vært der, og du har vært journalistlærer og journalist selv og utenriksreporter, og ikke minst har du markert deg både vitenskapelige i mange år nå sammen med kolleger og alene, så du har en flott publikasjon, og du vil si litt mer om denne boken nå. Så jeg har lyst til å si om deg at du har et langt liv arbeidet med Afghanistan. Du fikk Osietske prisen for fremragende innsats for ytringsfriheten i 2002, utdelt av Norske Penn. Og det står at er det 3 eller 4 år til sammen du har bodd i India og Afghanistan, tror jeg. Du ja, litt mindre, men whatever. Uansett, fortsatt, selv om hun har gått med pensjon, så underviser Elisabeth ut dette studieåret en stor gruppe journalister og redaktører i Afghanistan i konflikt- og fredsjournalistikk. Og som hun skrev til meg en e-post, du kan vel tenke deg at det inspirerende. Og mer skal ikke jeg si om deg, for nå skal du høre, vi skal først høre slik at Elisabeth skal snakke, men så etterpå skal hun snakke med Claudia Lenz, som sitter der mot veggen. Claudia Lenz er i hovedstilling professor i samfunnsfag ved MF Vitenskapelig Høyskole, men Claudia har vært en støttespiller her på HL-senteret i mange, mange år. Du har en bistilling hos oss, en såkalt toer. Du er forsker igjen, du arbeider som forsker på 2 forskningsprosjekter, du inne i de? Og ikke minst du inne på DEMBRA, skoleprosjektet, demokratisk beredskap mot rasisme og antisemitisme, og ikke minst arbeider du ansvarlig for lærerutdanningens del av dette. Så hun har så mange roller, så jeg tør nesten ikke tenke hva slags arbeidsbrøk du egentlig har. 100 pluss 20 pluss 20 pluss 10, altså det er, men i alle fall en støttespiller gjennom mange år, og du har arbeidet med, det står på hjemmesiden om det, at du har utdannet filosof og statsviter universitet i Hamburg, med viktigste arbeids- og forskningsområder, minnekultur, historiepolitikk og historiebevissthet, fordommer og gruppefintlighet, demokrati og medborgerskap i skolen. Så jeg kan ikke skjønne annet at en samtale mellom dere etterpå må bli helt topp. Og Claudia sa mens vi ventet på Elisabeth at egentlig burde vi ha hatt mange møter. Men nå, velkommen til Elisabeth Eide. Tusen takk. Den virker.
Jeg skulle selvfølgelig ønske at medforfatterne mine var her også. Sharam Al-Ghazi, som er sosiolog ved Høgskolen Kristiania, og Anne Hege Simonsen, som har vært min kollega gjennom mange år. Men de hadde gode grunner til å ikke være her. Jeg kan jo håpe at kanskje de får tid å kikke litt på. Jeg har også lyst til å takke alle de vennene og bekjente som jeg har, som har måttet streve mer med norskheten enn jeg har måttet gjøre. Av grunner som dere nok vil forstå etter hvert som vi snakker her. Men da går jeg i gang. I dette foredraget så har jeg noen tråder. Det første er spørsmålet om angjøring og utenforskap. Hvordan angjøring, som er blitt etter hvert et mer populært begrep i Norge, kommer av Beatrice Spivaks othering, tror jeg. Hun var den første som brukte dette, og brukte det mer i en sånn postkolonial sammenheng, men det har fått et litt utvidet betydningsområde. For det andre om aksept, anerkjennelse, inkludering og tilhørighet. Videre om forskjells- og likhetsfokus. En antropolog, George Stocking, han sa en gang at når vi møter et annet menneske, så kan vi enten bli veldig fascinert av forskjellene mellom oss og de andre, eller vi kan bli like fascinert av det som faktisk er likheter. Og det har litt å si, altså hvordan vi reagerer på dette andre mennesket har kanskje litt å si for også selvoppfatningen til det andre mennesket. Historiske røtter blir en del av dette, og det må nødvendigvis bli nok så summarisk i og med at det ikke har all verdens tid, men jeg vil i hvert fall nevne noen områder som jeg håper vi kan følge opp i debatten, Claudia, etterpå. Jeg vil også trekke inn transnasjonale perspektiver, for jeg tror at hvordan et samfunn ser på folk med ulike typer minoritetsbakgrunn som bor her, at det har sammenheng med hvordan man ser på kanskje der noen kommer fra, i en del tilfeller. Og så jeg har litt franske aner. Huguenot-flyktning fra 1600-tallet. Ok, vi fortsetter. Jeg begynner med romani-folket. Det er en ganske mørk pressehistorie, og vi har jo kartlagt pressehistorien, Anne Hege og jeg, i et tidligere bok, som jeg også har med meg her i og for seg, fra 1902 til 2002. Og det er en ganske mørk historie, hvordan man omtaler i pressen da taterfolk eller romanifolket. Men det som dere ser her er bildet av noen som faktisk for 2 år siden fikk en journalistpris for en serie artikler om barna som ble tatt. Altså et forsøk på å gjøre opp med en del av den praksisen som Norge og andre land har hatt. Men det er en historie preget av negativitet. Taterne eller romanifolket stod for kriminalitet, slagsmål, uorden og irrasjonelle handlinger. Manglende toleranse for alternative livsformer. Det er interessant å vite litt mer om disse livsformene, synes jeg. Hvor mange av dere vet om Gjelleråsen, hva det navnet kommer fra? Det var nemlig der taterne gjellet hester. Ja, du visste det. Ja, fint. Så, men det er greit når vi kjører oppover der, når vi skal til flyplassen eller helt andre steder, så kan vi huske på det. Så har det vært nyere historisk oppgjør, det såkalte taterutvalget, som kom en NOU for 5 år siden. Og så har vi altså sett at det har vært tendenser i pressen til mye mer anerkjennelse i den senere tid. Både før dette utvalget kom og etterpå. Og her er diverse, selvfølgelig, forfattere som jeg støtter meg på. Jeg har lyst til å bare sitere her fra Elias Akselsen, en kjent norsk sanger, som altså uttalte til Glåmdalen forut for et arrangement han selv skulle opptre på. Da fikk han altså noen forespørsler på SMS. Og han sier altså, jeg ble krenket når det spørres på SMS om det kommer nordmenn eller andre nasjonaliteter. Det ble spurt på en slik måte at det kan oppfattes at jeg ikke er norsk, kanskje fordi jeg er av taterslekt, og om det kan føre til at mitt folk kommer og det blir bråk og fyll. Så kan man altså stille et spørsmål her. Det har jo vært veldig mye samtaler rundt krenking og krenkingshysteri i den senere tid. Men er det fremdeles da lov å føle seg krenket? Det kan vi jo diskutere også. Anne Hege har skrevet et kapittel om samer i denne boken her, fra liksom natur og den edle ville, og også enkle, barnslige, underlegne urfolk, som man har sett tidlig i presshistorien. Også adressering av fornorskingen og kulturelle mindreverdskomplekser. Og flere er vi vel som regner med at Alta-saken ble et slags historisk vendepunkt, hvor rettighetsorienteringen, som hadde vært der lenge, kom enda mer i fokus. Og med de nye kulturelle idolene, som er idoler på vegne av absolutt hele Norge, i form av Stjernekamp og hva det nå heter, alle disse programmene, så er det klart at den har fått også
samene som en virkelig del av det norske som alle heier på da. Samtidig så er det kanskje understrømmer av å forstå igjen som med Romani, særegne levesett, sånn som reineieren som nektet å slakte sine rein. Så går vi over til jøder og utenforskap. Og kanskje i mangt og mye, hvis vi ser på en del viktige historiske begivenheter, og også hvordan de ble dekket i pressen, så kan vi kanskje snakke om uverdig trengende. Bildet her er fra Evian-konferansen i den franske byen Evian i 1938 juli. Og jeg har gått inn og sett litt på pressedekningen av den. I tillegg har jeg tidligere studert enda nøyere pressedekningen av den såkalte Feltmannssaken. Men hvis vi ser på norsk presse, så finner vi at ord som jødeproblemet, det kunne man omgi seg med, for eksempel på 30-tallet, i også sosialdemokratisk presse. Og vi vet jo fra veldig mange andre undersøkelser at raseteorier var ganske stuereine i en del norske medier. For eksempel Mjøen i Aftenposten og A-magasinet, han kunne jo spre disse underlegenhetsteoriene sine ganske uhemmet. Mange har reist disse spørsmålene om jødene som en del av oss eller et dem. Og her ser dere noen av de som jeg har referert til, det er mange, mange flere. Evian-konferansen, jeg så på dekningen av det gjennom arkivene som finnes på Nasjonalbiblioteket, og jeg finner mange små, korte, nøkterne oppslag som ofte konsentrerer seg om det organisatoriske, altså om hvordan man skal ha disse forskjellige flyktningkonferansene, og hvem som skal lede dem, hvor de skal holdes og sånt. Der er noen unntak. Der er unntak fra både Dagbladet og fra noen andre aviser som peker på at dette er et akutt problem for en del jøder. Og der er en, og det er vel, så vidt jeg husker, Aftenpostens korrespondent som faktisk da snakker med en av jødene som kommer fra Østerrike og virkelig peker på at nå er det fare på ferde. Så har det vært en nyere diskusjon, blant annet i anmeldelsen av en bok om Evian-konferansen, som sier at, ja, men kan vi dømme historien på vegne av nåtiden? Og det er jo en veldig svær diskusjon som jeg er sikker på at alle historikere er veldig opptatt av. Og den er en vanskelig diskusjon. Men allerede i 38 så var det vel ganske mange faresignaler som en den gang visste om, selv om ikke hele holocaust selvfølgelig var kjent, for det var jo ikke kjent enda. Men fengsling og drap og krystallnatten og så videre, det var mange, mange tegn som allerede var klare. Feltmannssaken skal jeg dvele litt mer med, fordi at den kom jeg over, fordi vi hadde 1947 som et av de årene vi så på i det store 100-årsprosjektet som førte til den forrige boken vi ga ut, som heter Mistenkelige utlendinger. Det gjaldt ektepare Jakob og Rakel Feltmann, som drev konfeksjonsforretning i sentrum av Oslo, og som altså da det begynte å se ut som det var farlig for jøder å oppholde seg i Norge, så prøvde de å rømme. Sønnen deres hadde rømt i forveien, ble betatt på et tog på vei nedover i Østfold, og arrestert, og senere sendt til Tyskland. Jakob og Rakel Feltmann kom til Trøgstad og skulle ligge i ro der til de kunne komme over grensen. Det som så skjedde fikk man vite en del senere, da to lik som hadde blitt forsøkt senket i Skrikerudtjern fløt opp igjen og ble funnet i 1946. Og det kom for en dag at to grenseloser faktisk, i stedet for å bringe dem over til Sverige, så hadde de faktisk tatt liv av dem og senket dem, og hadde dessuten tatt noen av de eiendelene og pengene de hadde. Det som jeg har sett på er pressedekningen, naturlig nok er medieforsker, av denne saken. Og det var en veldig interessant sak, fordi at pressen delte seg veldig. Noen, altså pressedekningen var jo en sak av hvor de to grenselosene faktisk ble stilt for retten da, for å ha tatt livet av Jakob og Rakel Feltmann. Det som viser seg der er at det ikke følger noen slags sånne tradisjonelle politiske skillelinjer, eller kanskje gjør det, men på en annen måte enn kanskje enkelte ville forventet. For det vi ser er at de som går i forsvar for grenselosene, det er blant annet de kommunistiske avisene 1. mai og Friheten, og det er også noen andre aviser som ligger på andre siden av VG for eksempel. VG hadde en tidligere, eller en hjemmefrontleder på pressebenken. Mens det er de kristne avisene og Dagbladet og det som nå er Arbeiderbladet eller Dagsavisen, de var svært kritiske til det som skjedde, nemlig at de to grenselosene etter to omganger i retten ble frikjent. De ble frikjent for å ha drept ektepare Feltmann. Jeg kan lese mer om det i boken, og jeg har hørt at det skulle være en annen bok som bare handler om denne saken underveis. Men det er også skrevet om selve saken tidligere, Sigurd Senje,
og der er laget en film, så det ble en del kontroverser rundt, som vi kan gå inn på senere. Men i alle fall, dette er noen av de sakene vi har sett på, men så er det jo også nødvendig å se hvordan står det til i dag da. For det er jo ikke mer enn dager siden nynazistene aksjonerte utenfor en synagoge under en jødisk høytid, Yom Kippur. Og forstander Ervin Kohn uttaler at det var veldig ubehagelig, det er vel et understatement. Og dette skjer jo i vår midte i dag, at faktisk du kan bli frikjent for å reise et flagg med hakekors i Kristiansand. Og Kohn har jo selv reist spørsmål om dette er i samsvar med diskrimineringsparagrafen, eller om altså ytringsfriheten her trumfer diskrimineringsparagrafen. Igjen, et av de store spørsmålene som debatteres i tilknytning til minoriteter i dag. Det er jo spørsmål også om antirasistisk enhet og splittelse som kommer opp i denne forbindelsen. En veldig fin markering som jeg selv faktisk var med på, selv om jeg ikke er ung muslim, nemlig i 2015, etter at det hadde vært en annen trusselaksjon mot synagogen, så var det faktisk en masse unge muslimer som slo ring rundt synagogen. Og jeg kommer til å huske til min døye en dag at Ervin Kohn kom ut og ropte, hilste dem blant annet med tilropet «Allo Akbar!» «Allo Akbar!» Han er jo en mann med stor sans for lunhet og humor. Og det som jeg synes er litt underlig, det er at det var en protest utenfor Stortinget, hvor du faktisk hadde ganske bred protest av alle partiene til venstre, altså de som ikke sitter i regjeringen nå, og dessuten Fremskrittspartiet, alle de andre, de var faktisk samlet der og holdt appeller mot det som hadde skjedd ved synagogen nylig. Jeg har ikke sett noe av det i norsk presse, hvis noen har, så si fra. Og der sto Jonas Gahr Støre, der sto folk fra SV og Rødt og fra Miljøpartiet. Ikke et ord. Det er litt trist. Ok, så må vi jo si noen muslimer også, som er en av de største minoritetene, hvis jeg tenker på religion i Norge. Og dette her er et av mine yndlingsbilder, da, for å peke på litt av hvordan man kanskje ser hverandre. Litt overdrevet, selvfølgelig. Men altså, det som Sharam al-Ghazi viser i flere kapitler, det er hvordan muslimene går fra å være eksotiske, og kanskje man mer opptatt av at de var innvandrere enn man var opptatt av at de var religiøse, fram til den såkalte 9-11, 11. september. Da fikk du et skift i fokus i retning av at nå var religionen viktig. Så du hadde altså en slags utvikling fra fremmedarbeider, som jo gikk mye ut av språket, til en mer eller mindre truende muslim. Og vi kan vel også peke på at i dagens situasjon med stadig nye plattformer, nye medier innenfor og utenfor det vi kaller redigerte medier, sosiale medier, så finner vi en kraftig polariseringstendens. Hvor det ikke er lett å snakke sammen. Og det er synd. Og det er ikke bra for et samfunn. Det har vel også sammenheng med at vi har en mer pulverisert offentlighet. Mens før så, i hvert fall da jeg var ung, som enkelte av dere her, skal vi se, noen, så kunne man snakke om Dagsrevyen i går, og alle hadde sett den. Det er jo langt fra tilfellet nå. Det har vært massiv dekning, jeg kommer tilbake til det, og spørsmålet er bare det med at det er så mye fokus på muslimer, om det i seg selv gir en potensiell påvirkning, og i så fall, hvordan det. Og så er det et uttrykk som jeg selv har lansert, nemlig at den såkalte hijaben eller skaute er blitt et diskursivt minefelt i den forstand at veldig mye krasst polarisert debatt handler om dette hodeplagget, som sikkert noen blir påtvunget, og som ganske mange velger selv også. Og ikke minst har jo niqaben kommet inn i bildet som en egen debatt, også ved min institusjon. Så vil jeg påpeke en positiv tendens i pressen, nemlig at det er blitt et økt mangfold av stemmer med at en del unge muslimske kvinner, også godt voksne, trer mer inn i offentligheten. Det siste vi har sett er hvordan kvinnen i en somalisk-dominert moské gjorde opprør mot sine menn, og det fikk behør i pressedekning, og bra var det. Og vi har sett det i form av de skamløse jentene som vi skal komme tilbake til. Så dette mangfoldet her, det har kvinner et stor del av ansvaret for. Og jeg er jo gammel nok til å huske da vi journalister snakket om vakthavende muslim, og det var tre stykker, tre menn naturligvis. Khaled Salimi, Aslan Hassan og en til. Så her har det skjedd en rivende utvikling i hvem mediene lar komme til ordet, og det gir meg i hvert fall en viss grunn til optimisme. Men hva betyr det så å være en av oss da? Det er mange måter å snakke om det på, selvfølgelig. Vi kan jo begynne med 22. juli-terroristen, som i mange stykker ble karakterisert som en ensom ulv,
Og spørsmålet jo om en da tok inn i seg den moderne tid hvor man har ikke ensomme faktorer i form av transnasjonal aktivisme som foregår i cyberspace, eller ikke. Det har vært flere diagnoser av dette cybersamfunnet også selvfølgelig, og av også hvordan Norge var 22. juli. Altså var grunnlaget for at terroristen gjorde som han gjorde, var det at han ikke hadde fått komme til i hovedstrømsmediene? Eller var grunnlaget et helt annet, nemlig basert på at han var inne i et større høyere ekstremt nettverk? Eller er det litt av hvert, og så oppveksten i tillegg? Altså her er det ikke lett å være monokausal. Multikausalitet er ofte en vaksine mot å tro feil. Så har vi jo altså spørsmålet som mange har stilt seg, ikke minst blant venner som jeg har med såkalt flerkulturell bakgrunn. Ville man sett på det på samme måte om det ikke var Anders fra Skøyen, men Ahmed fra Tøyen, født i Norge? Jeg tviler litt på det. Men det er klart at jeg kan jo ikke påstå noe annet enn å reise det som et spørsmål, i og med at det var nok ikke engang Ahmed fra Tøyen. Så har vi to menn i Kongo og menn, som jeg synes er verdt å nevne her, fordi det er helt klart det sitter et sted mellom 50 og 70 norske statsborgere i fengsler i utlandet nå. Og det er vel ikke mange andre som har fått noen tilsvarende oppmerksomhet som disse to. Og det kan man jo, og de har kanskje, det vet vi jo heller ikke alt om, begått mindre forbrytelser. Og i tillegg har vi hatt IS-barna, som jo må sies å være ganske uskyldige, brakt opp i elendigheten av sine mødre og fedre. Og spørsmålet er jo da, hvem ble inkludert? Hvem bruker regjeringen midler og omsorg på? Og hvem gjør man ikke? Igjen, dette er en av de sakene der vi kanskje kan snakke om, og at noen blir norskere enn andre. Så har vi jo fått norskisk der. Jeg vet ikke hvor mange av dere som ser på den serien, men den er ganske artig, vil jeg si. Og det kan jo tenkes, jeg har det bare som et lite spørsmål, er det slik at faktisk deler av populærkulturen og litteraturen nå befinner seg litt i forkant av mediene? Vi har jo både fått to romandebutanter de siste årene, ikke sant? Og vi har fått flere serier. Vi har Skam med Sana, som vi kommer tilbake til, og vi har Norskisk nå, og det er ungdomsserier som jeg ikke har sett, som jeg derfor ikke tør å uttale meg om. Men jeg vet at de finnes. Så i alle fall, hva skal nå til da for å være norsk? Er disse her folkene i Norskisk, er de norske? Er det slik at, som er påstått i debatten etter Brochmann II-utvalget, som foregikk i stor grad i 2017, da utvalget leverte sin innstilling om delvis da om konsekvenser av en høy innvandring, er det slik at hvis man har bein i to kulturer, så er det integreringshemmende? Eller kan det ses på som en fordel enkelte ganger? Som Thomas Hylland Eriksen ofte sier, er glasset halvfullt eller er det halvtomt? Han velger veldig ofte å si at det er halvfullt, og jeg er vel ofte enig med han. Tykk og tynn definisjon av norskhet og av kultur, det er et annet spørsmål her. Og jeg har jo glemt å se på arket mitt, men det er sikkert ikke greit. Når det gjelder hva som er tykk kultur, og en definisjon av tykk norskhet, så støtter jeg meg på flere som har skrevet om dette, Gorashi og Michler og Pollack med flere. Men altså, hvis man skal definere tykk kultur, og dermed også da en form for tykk norskhet, så betyr det grunnleggende, en konsentrasjon om grunnleggende verdier, om tro, om sosiale praksiser, symboler og meninger, om intern homogenitet og emosjonalitet, ble nevnt. Mens den tynne kulturen er mer individualistisk og mangfoldig, mer rasjonell, påstår forskerne, heterogen, ambivalent og dynamisk. Og jeg merker meg spesielt begrepet dynamisk, for det er vel en ting som er ganske sikkert, det er at når samfunnet forandrer seg både i form av et økende antall med minoritetsbakgrunn, så er det klart det er en dynamikk, men det er jo uansett en dynamikk i samfunnet. Altså samfunnet kan ikke fryses. Og det tror jeg er nok så grunnleggende for når Thomas Hylland Eriksen sier da at han sier ikke at det er noen motsetning mellom å være norsk borger og delta i tempelritualer, eller å tilhøre en koranskole samtidig som man studerer informatikk. Så kan man diskutere disse tingene, men i alle fall så er det klart at under veldig mye av de norske samfunnsdebattene du har i dag, så ligger det ulike
ideer om hva som er kultur, og hvor tykk eller tynn den skal være definert som. Amin Maalouf, som er en annen forfatter som jeg er veldig glad i, han snakker jo om at han stadig gransker sin egen identitet, og jo mer han gransker, jo flere faktorer og egenskaper finner han. Og det bringer meg litt til det som jeg har sett også i min egen forskning, nemlig at mange av de som har minoritetsbakgrunn, gjerne født i Norge, absolutt, snakker flytende norsk og studerer medisin, eller hva de nå måtte studere, som sier at fremdeles så blir de konfrontert med sin unorskhet, og med at de må ta avstand fra et eller annet bombeangrep i et land som de kanskje ikke har noen tilknytning til. Så dette med å kunne adressere dem som leger, og der ser jeg også fremskritt, nå har vi jo fremtredende leger som både deltar i TV-show og som kilder for diverse programmer ellers, så her er det også fremskritt, men samtidig så blir man lettere knyttet til en identitet når man for eksempel ser litt brunere ut, sånn som noen av de sier norskisk. Et annet spørsmål som ble reist veldig tydelig i kjølvannet av debatten om Brochmann II-utvalget, det var spørsmålet, må det ta generasjoner eller holde det med norsk statsborgerskap for å få lov å bli kalt norsk? Og noen av de som reiser det har somalisk bakgrunn og sier, ja, men hva med mine barnebarn da? Jeg er selv født i Norge, hva med mine barnebarn? Skal de fremdeles ut fra utseende defineres som ikke norske? Og det er jo ord man kan bruke på det selvfølgelig. Men i alle fall, dette med generasjoner og statsborgerskap. Og er det sånn at du må avsverge deg den religionen dine foreldre hadde for å bli kalt norsk? Noen vil kanskje hevde det, men det er i hvert fall ikke mitt standpunkt, og ikke oss som skriver denne boken. Så kan man spørre, er det så viktig da? Jeg har jo i pressematerialet mitt sett på unge rappere som sier, ja, jeg er fra Holmlia, og jeg er utlending. Født i Norge, Fleksi Aukan, det er en av de. Dette er jo også en måte å ta det på. Og mange snakker om seg selv som utlendinger. Men så kan man igjen spørre, hvorfor gjør folk det? Er det fordi at de er blitt sett på som utlendinger? Er det som Jean-Paul Sartre var veldig opptatt av da han tidlig skrev boken om tanker om jødespørsmålet, at man internaliserer den andres blikk på seg selv? Når alle sier at du er først og fremst jøde, ikke samfunnsborger, er det da slik at da tenker man sånn inni seg og opptrer som den ekskluderte personen man ofte blir behandlet som? Det er i alle fall varierende praksiser når det gjelder hvordan folk definerer seg selv, og det er jo all grunn til å respektere. Samtidig så tror jeg nok at det er viktig å gi folk sjansen til å være norske. Ja, jeg har skrevet en egen artikkel om den debatten om Brochmann II-utvalget. Den ligger åpent ute på sakprosa-tidsskriftet. Så litt om antall. Dette er ikke et kvantitativt prosjekt først og fremst, men vi har en del kvantitative størrelser her. Og Retriever leverte en rapport i 2017 som viste at innvandrere ble stadig... Altså innvandrere, da må vi ta en parentes om at innvandrerbefolkningen, det er slik Statistisk sentralbyrå regner det, det er de som selv har vandret inn til Norge, eller de som er født av to foreldre med innvandrerbakgrunn. Disse ble stadig dårligere representert i norske avisspalter, konstaterer Retriever. Og det gjør de fordi at befolkningen øker, men representasjonen har stått stille i det tidsrommet de undersøker på 2%. Nå kan vi optimistisk håpe på at det bedrer seg i 2020. Jeg har ikke sett noen statistikk på dette, men det er klart at det er jo langt fra 16,8% og ned til 2%. Jeg har lyst til å dvele litt ved året 2016. Det var det året Retriever undersøkte, men det var også det året de fant ut noe annet, nemlig at det året så var det 55 000 oppslag om islam og muslimer i norske medier. Og det var flere enn Brexit, Trump og oljeprisen til sammen. Det er mye. De konstaterer videre i Retriever at en majoritet av disse oppslagene var utenriksoppslag, bortimot 60%, så vidt jeg husker. Men det betyr jo at det er ganske mange internt da, kanskje på høyde med Trump. Og så er jo spørsmålet, hvordan ser disse oppslagene ut? Og da er det jo igjen det at noen ting ofte blir knyttet sammen. Altså hvis det foregår mye terror i eksempelvis Midtøsten, vi har jo hatt IS eller ISIS, eller de kaller seg forskjellig, ISIL. Og det er klart at det å forbinde en stadig strøm av i og for seg helt
fornuftige og korrekte utenriksnyheter med folk som er her og som er muslimer, det er det kanskje noen som lett gjør. Så det er et problem der. Men det er også det året da nye rollemodeller kom på mediescenen. De skamløse jentene, Nancy Herz, Amina Bile og Sofia Sror, og de valgte å si at vi definerer oss selv. De kritiserte patriarkatet, de kritiserte æres- og skamkultur, men de var også opptatt av å avgrense seg fra rasisme og islamofobi. Dermed kan de si at de plasserte seg i et slags diskursivt midtfelt, at de ikke ville bli tatt til inntekt, hverken her eller der, hverken for de konservative og undertrykkende praksisene i noen av de miljøene de ble assosiert med og delvis kom fra, selv om de stort sett selv kom fra liberale familier. Men de ville heller ikke bli tatt til inntekt for antimuslimsk propaganda eller utsagn, eller rasistiske strømninger. Og det var jo et interessant sted å være, tror jeg, rent sånn samfunnsmessig, men også krevende, som de selv sier. Vi har, jeg og en kollega, Heidi, vi har undersøkt og intervjuet en del av de skamløse, altså ikke bare de tre, men noen andre også. Og de peker på at det er krevende å stå i dette midtfeltet, men de har jo fått veldig mye utbredt støtte, både fra andre unge jenter, men ikke minst fra norske medier, og også Fritt Ord, som jeg har vunnet pris for, og fått mye anerkjennelse for boken de ga ut i 2017, og så videre. Og så har vi jo fått Sana fra Skam, som jeg nevnte, og ikke minst Faten tar valget. Faten tar valget, hun opplevde, altså Faten, Mehdi Al-Husseini, som første gang stod frem på, det var vel på Eidsvolls plass, tror jeg, og snakket hardt mot IS og ekstremisme. Hun fikk jo lov til å intervjue folk og være aktiv og lage en programserie forut for valget i 2017. Og da fikk Kringkastingsrådet en sann strøm av negativitet og kritikk og protester. Og hvorfor fikk hun det? Eller hvorfor fikk de det? Det vet dere. Hun hadde nemlig på seg et hodeplagg som mange ikke liker. Der sto NRK oppreist imot denne strømmen, og programmene ble sendt, og hun fikk senere ha et program til som handlet om nettopp dette omstridte hodeplagget, som en kan mene mye rart om, men som like fullt er interessant å debattere og vise frem diskusjonen om og bakgrunnen for. Det er noen paradokser i kjølvannet av 22. juli. Nå skal vi ikke dvele ved akkurat det som handler om minnesmerker, som er en egen sak som man godt kunne debattert i timevis. Men vi skal kanskje heller se på de som ble rammet, nå snakker jeg mest om Utøya. For i 2018 så kom A-magasinet ut med denne forsiden, hvor det står «Synd Breivik ikke traff bedre». Og dette var basert på intervjuer med en rekke overlevende fra Utøya, som alle hadde opplevd massivt med hets og trusler i sine respektive innbokser eller hjemmesider eller hva det var. Dette skjer altså i en situasjon hvor den felles offentligheten til en viss grad forvitrer. Når det er veldig store ting som skjer, så er den der mye tydeligere. Men når ikke det er, for eksempel i alle årene som har gått nå siden 2011, så fungerer ekkokamrene kanskje som viktigere både hjemsteder og hjemmesteder for ekstremister. Vi ser jo også veksten i alternative mediers oppslutning, og altså, som følger det delvis i alle fall, hets og trusler mot en del av de personene som stikker hodet fram. Paradokset er altså at de Utøya overlevende, som altså måtte se sine egne venner bli drept i veldig stort antall, som vi vet, 69 unge mennesker, yngste 14 år, de skal altså oppleve i årene etter at de blir hetset og trakassert og truet. Og det tok A-magasinet forbildelig fattig i sitt oppslag i 2018. Det var altså da det var 7 år siden. Og her er Mani Al-Husseini, tidligere AUF-leder, og hva han hadde å si i denne forbindelsen, i dette nummeret A-magasinet. 22. juli har gjort politikken viktigere, sier han. På tross av de 77 som ble drept, på tross av hetsen og all dritten, banker hjertet hardere enn noensinne for demokrati og tanken om at alle er like mye verdt. Det gjør vondt i hele meg at jeg ikke skal lede AUF,
Samtidig skal det bli godt, ikke å være et mål for all mulig dritt. Mye av hetsen kommer fordi folk tror at han muslim, skriver A-magasinet. Og så svarer han, og dette jo ganske morsom punchline på en artikkel, ikke sant? For oss som liker journalistikk. Jeg ikke muslim, jeg tror ikke på Gud, jeg tror på Big Bang, sier han. Og det synes jeg ganske godt sagt. Samtidig er det klart at han som leder, som overtok etter Eskil Pedersen, har fått veldig mye av den hetsen som A-magasinet snakker om. Jeg skal nå gå gjennom i all korthet og oppsummere litt av det vi ser av ulike tendenser i snakkingen og mediedekningen om minoriteter fra den forrige boken og den nåværende boken. Hvordan ser det ut? For det første har vi den diskursen vi kan kalle for de andre som problem for et såkalt oss. Det betyr altså ofte problematisering av flyktningestrømmer, at det blir for mange av dem. Men det kan også bety at de gjør ting vi ikke liker, de har religiøse praksiser vi ikke har noe sans for, og så videre og så videre. Og det kan være knyttet til kriminalitet, at når det er folk med en annen bakgrunn enn den norsk-norske, så glir det også lett inn i en større diskusjon hvor noen blir til mange. Så har du en annen diskurs som man kan kalle de som problem for seg selv, og da er det det fokuset på negative praksiser i en del minoritetsmiljøer. Det kan være kvinnelig kjønnslemlestelse, det kan dreie seg om omskjæring, det kan kalle begge deler, og det kan dreie seg om tvangsgifte, det kan dreie seg om mishandling og så videre, krisesenterne, hvem kommer dit også. Det er mye der. Og begge disse to finnes i hvitt monn. Så har du en tredje som er det såkalte vi som problem for dem. Og da snakker vi mer om enkeltflyktninger, folk som har vært i Norge lenge, som ble kastet ut, og skoleelever gråter og går i tog, og du får hele den problematikken rundt folk som har slått rot i Norge, og som brutalt ble kastet ut. Det er i hvert fall en del av det. Og det kan være diskriminering på arbeidsmarkedet, som har blitt vist av sosiologer som Rogstad og kompani. Det kan dreie seg om boligdiskriminering, det kan dreie seg om også det vi så for ikke lenge siden utenfor synagogen. Altså et norsk vi, som riktig nok mange, de fleste ikke vil identifisere seg med, men som altså er en del av det storsamfunnet, og som snakker om de andre som noen som ikke bør eksistere eller være det. Så har vi en fjerde som jeg kaller for fargerikt fellesskap fungerer, som er et forsøk på brobygging og vise til hvor det går fint. Ofte finner vi det i bydelsaviser, og vi finner det i tilknytning til arrangementer der folk kommer fra forskjellige land og deler sin mat. Og vi finner det i form av idrettsarrangementer, ikke minst, hvor vi har en stor andel av folk med flerkulturell bakgrunn. Og i det hele tatt, det er mye der ute. Og noe av dette kaller man for multikulturelt. Jeg tror vi kan ta i debatten litt mer rundt det begrepet multikulturalisme, som jeg synes er problematisk når det blir isme, men som er mindre problematisk når det blir brukt deskriptivt, altså om noe som funker. Og så har vi enda et diskursivt element som er alminneliggjøring, inkludering, altså et større, videre vi. Og et eksempel på det, jeg tror at de diskursene som vi kartla i 2007 i forrige boken, som altså heter Mistenkelige utlendinger, de finnes absolutt fremdeles, men det kan vel tenkes at vi snakker om noen forskyvninger, og at alminneliggjøringen ikke minst er blitt sterkere. I tråd med at mange flere enn før med minoritetsbakgrunn finnes i posisjoner. Og dette er jo et eksempel på det, som jeg også har med i boken, takket være NRK. Du også ser det en Rahan Bassas som er nyhetsanker i, heter det Østlandssendingen, heter det Vikensendingen, hva heter det? Full fylkesforvirring her. Men i alle fall, han skrev da en tweet etter denne scenen på Dagsrevyen. Flerkulturelle Norge viser seg tydelig og godt på Dagsrevyen. Altså på nordmennene, og så peker han på disse tre nordmennene her da. Som altså er Arbeiderpartiets Hassan Karanfani, og så er det Jamar Wolesmal som snart skal bli korrespondent i Midtøsten, og så er det vår kjente kulturminister. Så det er jo altså et veldig kroneksempel på alminneliggjøring. Ikke sant? De står der i egenskap av sine posisjoner, de står der ikke i egenskap av sin bakgrunn fra Iran, Pakistan eller Afghanistan, som disse tre, så vidt jeg vet, har bakgrunn fra.
Litt om det transnasjonale, før jeg ganske raskt skal runde av. Mediedekningen blir, som jeg allerede har nevnt, påvirket av det som skjer i verden, ikke minst når det gjelder land hvor islam er den dominerende religionen, så ser vi dette. Somalia har lenge vært et land med store problemer, og da kan jo også hende at somaliere her kan bli sett utenfra som kriminelle, og i stedet for som mangfold og forbilder, som Anne Hege Simonsen peker på. Der har det skjedd en utvikling fra vår forrige bok til denne, hvor vi ser flere ressurspersoner med somalisk bakgrunn enn vi så tidligere. Nancy Hertz, det er jo litt interessant. Når hun begynte å tenke på at hun skulle skrive artikkelen via de skamløse jentene, så hadde hun vært i Libanon og prøvd å få tak i en feministisk forfatter i en bokhandel i Beirut. Og så sa de den, og så var det en eller annen som sa, den kan jo ikke vi ha, for hun er jo helt skamløs. Så var der hun fikk det fra. Og det sier jo noe om det transnasjonale elementet i positiv forstand som bringes inn i norsk offentlighet, slik som Nancy gjør. Men så bruker hun jo da, vi er de skamløse arabiske jentene. Og det er jo interessant. Akkurat som jeg nevnte rapperen Flexi Aukan, som sier jeg er utlending fra Holmlia. Men så kan vi jo peke på ressurser for norske medier. Og i går, altså jeg har 4 aviser på dørstokken, papiraviser dere, det tilhører vel min generasjon. Og det går fra Aftenposten, Morgenbladet, Dagsavisen til Klassekampen. Og i går så jeg at i hvert fall i de avisene, altså Helgens Fangst, så var det viktige oppslag med folk med flerkulturell bakgrunn i samtlige aviser. Portrettintervju, store meningsartikler og intervjuobjekter. På denne dag, som var i går. Og det sier jo også noe om at ja, det går litt fremover. Samtidig så påpeker Sharam Al-Ghazi, som selv har bakgrunn fra Iran, at folk som flykter fra islamistiske regimer kan risikere å bli assosiert med de samme regimene, selv om de er aldri så lite religiøse, bare på grunnlag av navn og utseende. Så problemen er ikke borte. Men forklaring og sammenhenger er jo en viktig del av det transnasjonale her, og et prominent eksempel på det er jo Leo Ajcic, som også laget serien Flukt for NRK i 2017. Og han hadde etablert seg veldig ettertrykkelig som noe annet enn flyktning før, for han hadde jo laget denne kjæresteserien, ikke sant? Hvor han het Typen til, hva det heter, og han datet en haug med damer og holdt på med dette her. Og senere så kom det jo en tilsvarende serie hvor en jente drev og datet en haug med, eller var det omvendt? Jeg husker ikke hva som kom først. Men uansett, så er flyktserien til Leo Ajcic ganske prominent også. Men her bruker han selvfølgelig også sitt etos som flyktning selv. Han drar tilbake til der han kom fra i Bosnia-Herzegovina, og bruker det som sin egen inspirasjon til å nøste i problematikken rundt flykt. Og jeg tilhører de som selv har studert prosessen fra å se Afghanistan, generere flyktninger ved mangel på løsninger på krigen blant annet, og ved forfølgelse av minoriteter, via folk som er på flukt, og vi har laget en bok om mobiltelefoni på flukt, som kom i 2017, og til behandlingen av flyktninger her. Altså, å se dette i en sammenheng og lage kontekst, er noe av det som vi har syntes har vært viktig med denne boken. Ja, helt til slutt, bare noen utsagn som kanskje viser noen elementer vi ikke har fått belyst her, men som også er viktige. Interseksjonalitet har jo tilhørt veldig mye akademisk verden. Men det er et begrep som Guro Sibeko i sin egen bok prøver å forklare her. At mange av oss er underprivilegierte på flere områder samtidig. At vi er avhengige av LHBT-organisasjoner, at de også er antirasistiske, at antirasistiske organisasjoner også er tilgjengelige for funksjonshemmede, og at kvinneorganisasjoner også inkluderer transkvinner. Altså denne måten å se samspillet mellom ulike identiteter som folk har, det er vel det vi kan kalle interseksjonalitet på litt enkelt vis. Da. Det er skrevet mye om dette her av diverse andre, men jeg får ikke tid å gå inn på det. Og så synes jeg at Asta Busingve Lydersen har et ganske nydelig eksempel her da. Fordi at noe som mange har klaget over med minoritetsbakgrunn som er født i Norge, det er at de alltid blir spurt hvor du kommer fra. Ja, men jeg kommer fra Bergen, jeg. Sant? Ja, jeg har familie både fra Norge og Uganda, sier hun da. Det var ikke det jeg mente. Å, du skarrer. Er du fra Grimstad? Den er litt herlig, og den hadde hun altså i stemmerettsjubileets år 2013 i boka Afropolit. Helt til slutt, noen spørsmål som vi kanskje kan debattere her. Mediene betyr noe, men hvor mye og hvilke medier?
også engasjert i forskning rundt klima- og mediedekning, og der peker forskningen på at kanskje folk er mer påvirket av sin egen familie og venner enn det er mediene på dette punktet. Hvordan er det på dette området her? For det andre, hvordan går det med anerkjennelsen? Hvordan går det med denne norskheten? Og hvor vanskelig, eller er det blitt lettere, er nåløyet blitt større for å bli kalt for norsk? I hvilken grad definerer mediene og mediedebattene tilhørighet som en positiv greie, og det å kunne stå med ett bein i flere kulturer, eller som norsk, med to bein i flere kulturer, som en positiv tendens, hvor for eksempel hun viste til her fra Aftenposten, som kunne rapportere om overgrep i Pakistan, fordi hun følger mer med enn de fleste norske journalister. Altså, i hvilken grad kan denne tilhørigheten være dobbelt? Og så ytringsfrihet og mangfold, som er reist av Ervin Kohn og mange andre, betyr noens frihet at andres frihet blir svekket eller forsvinner? Stort spørsmål. Vi kommer ikke til å konkludere endelig her heller. Tynn og tykk norskhets- og kulturdefinisjon, det kommer vi sikkert inn på. Og den nye rasismedebatten, er den lærerik eller er den først og fremst polariserende og grøftegravende? Det er også et stort spørsmål, og vi har jo hatt den i hele sommer, og den fortsetter ennå. Helt til slutt så viser jeg dette bildet som var på baksiden av den forrige boken, som et litt sånn ironisk eksempel på en kar som heter Abdul Qadir Abdullahi, opprinnelig fra Somalia, som altså øvet seg og skulle prøve å gå over begge polene. Det erklærte han til VG i 2002. Jeg prøvde å sjekke, det ser ikke ut som han har gjort det, for det tror jeg vi ville visst i pressen. Men det er jo morsomt som et eksempel på det vi kan kalle ekstrem norskhet. Takk for meg. Tusen takk, Elisabeth. Da skal vi bare ta to minutter og løfte fram stoler og bord. Bare bli sittende. Skal vi skru av denne her, kanskje? Ja, vi skal slå av den. Så vi skal få skjermen opp også. Mye støv, slik at det er rett og slett polstret bak her. Men som dere ser, dette tilbygget vårt, Mino, er ferdig neste år. Og da skal vi bli lys her, og det blir lys nede og lys der. Men vi er litt sånn innestengt, rett og slett. Skal vi ta opp den skjermen også, tror jeg? Ja, litt vann også, ja. Det er litt tørre kjeften. Bare sett dere ned, så leder du, skal vi se. Ja, og her med meg. Jeg må ha en penne, eller så kan ikke jeg tenke. Ja, gjør du det? Ja. Så. Jeg vil ta den vekk. Vi tar vekk hele skjermen, tror jeg. Bare ta skjermen opp også. Ja, den. Noen som har et ark til meg. Vi skal bare slå av prosjektoren, så ikke dere får det vanskelig. Jeg bare ser at de er så fine. Nei, de har jo et ark. Ja, ja. Det greier ikke å tenke ut. Vi har masse ark. Vil du ha ark? Jeg får. Det er i orden. Kristian, gir det her. Nei, jeg har noe. Det går bra. Ok, vi går over til del 2, og det ser vi frem til. En samtale med Claudia Lenz og Elisabeth Eide. Vær så god. Ja, tusen takk for spennende presentasjon, men først og fremst gratulerer. Gratulerer med spennende og viktig bok til deg og alle tre forfattere. Og jeg har sagt til Guri før at vi egentlig burde ha en hel samtaleserie, fordi det er veldig mye å ta tak i, og det har jo ikke blitt mindre etter det spennende foredraget ditt. Jeg skal ta tak i noen overordnete perspektiver og observasjoner, og så skal jeg prøve å få oss på noen dypdykk, fordi det var jo veldig mye spennende som du knapt fikk sagt noe om, så ble det antageligvis mulighet til å fordype noe av dette.
Men en ting som jeg også har lyst til å si, jeg jo ikke medieviter, jeg jobber jo i utdanningsfeltet, og jeg håper jo veldig at deres bok får bred gjennomslag også i utdanningssektoren som lærerutdannet, tenker jeg, dette har vi bruk for. Fordi dette med representasjon av minoritetene, eller representasjon av det norske, det jo noe som i høyeste grad aktuell også for skolen. Og når vi tenker det nye tverrfaglige temaet demokrati og medborgerskap, det handler jo absolutt om hvem vi, hvem oss, hvem har autoritet, hvem har makt og definisjonsmakt. Og det kanskje noe som jeg synes det første en... Når jeg tenker på den forrige boken til Anne Hege og deg, og den nye boken nå, så ser jeg en spennende endring som jeg kanskje har lyst til å utfordre deg først på. Og det et skifte fra en undersøkelse om hvordan noen, nemlig minoritetene, blir representert, til et ganske så sterk fokus på selvrepresentasjon. Jeg synes... Selvrepresentasjon. Ja, ja. Altså minoritetene selv står i mye sterkere grad frem som aktører. Og det har jo... Det betyr jo veldig mye. Så der blir jo boken et uttrykk til et skifte som det også omtaler. Vil du kanskje... fortelle noe om og forklare kanskje hvordan det skiftet har blitt til? Det blir jo til først og fremst, tror jeg, altså det mange, igjen, det mange bekker inn i denne elven, men det helt klart at det du har fått av folk som født i Norge med minoritetsbakgrunn og som tar høyere utdanning og som får selvtillit til å artikulere seg i mediene, dette så jeg allerede i en undersøkelse jeg gjorde mens jeg jobbet sammen på kulturell kompleksitet-programmet på Blindern, at, og da intervjuet jeg mange med minoritetsbakgrunn som hadde stått frem i mediene, og det som kjennetegnet dem var liksom denne stoltheten, at de var lei av å bli definert. De måtte snakke selv. De ville snakke selv. Og en musikalsk variant av dette er jo Hedin Jai, som i senere tid har blitt mer kjent for sin relasjon til en bestemt politiker, men som ganske tidlig, jeg tror første albumen ga ut, så hadde hun en sang som het I'll Name Myself. Og det er noe med det å kunne få lov å definere seg selv som er veldig viktig, som en opposisjon og som en motdiskurs til å bli definert av andre. Så jeg tror at det er ganske grunnleggende, og her har faktisk ganske mange damer, men også mange unge menn gått i spissen for å for så vidt velte det lille regimet av vakthavende muslimer, for eksempel, som man så på 80-tallet og kanskje begynnelsen av 90-tallet, til at det nå har et ganske stort mangfold. Så er det samtidig sørgelig at andelen er såpass liten, og det vi har sett er jo i fagbevegelsen, for eksempel. Jeg har et prosjekt sammen med Tine Figenschou, hvor vi ser på representasjonen av to arbeidsfolkgrupper, såkalt carers and constructors, altså byggeindustrien og omsorgssektoren. Og der ser vi at det er en ganske liten andel, selv om vi vet at det er veldig mange med en flerkulturell bakgrunn som jobber der. Det kan være mange grunner til det. Det er mye kontraktsystem, usikre arbeidsforhold og så videre og så videre. Og vi ser også at i tillitsmannsskiktet så er det tynt. Så det er klart at i noen andre sektorer enn disse snakkende klassene-sektoren, hvor altså, du kan si at disse minoritetsfolkene vi nå ser mer av, de er gått inn i en form for de snakkende klassene som vi snakker om når vi snakker om offentligheten. Og med stor suksess da, og det, jeg tror det er litt sånn utdanningsfaktoren, men også den der trøttheten av å måtte snakke på vegne av og ikke få lov å definere seg selv, altså trøttheten av å bli definert. Og da oppstår jo også noen dilemmaer, og de kommer, har jeg lyst til å også komme litt inn i. Men i forlengelse av dette med å representere seg selv, tenker jeg et spennende funn når det gjelder dette vi-et.
at dere viser egentlig et ganske spennende mangfold I minoritetenes strategier og manøvrering I forhold til det norske da. Og man tenker jo, altså når man sier hvem vi, har man veldig fort en sånn tanke at det det ligger et idealtilstand der, hvor alle finner seg fullt og helt innenfor et bestemt vi eller en forestilling. Men dere krysser egentlig også den forestillingen. Altså jeg har bare notert meg alt fra en bli norsk forestilling til en jeg jo norsk, til en sånn bindestrek identitet, til det du også har nevnt nå i foredraget, stolthet over å kalle seg utlending. Det noe, har dette noe med den tynne og tykke identiteten å gjøre, at også det da idealet, hva tenker vi egentlig om relasjonen mellom det norske og det å være det minoritet, at dette ikke så entydig lenger? Så må det igjen bli kompleksitetssvaret, fordi vi kan vel snakke om en vi-skala, ikke sant? Noen vil si vi på Holmlia, eller noen vil si vi med den og den bakgrunnen som går I den og den moskeen, ikke sant? Og noen vil samtidig si vi nordmenn, og så har du et annet vi, for eksempel innenfor når man heier på Pakistan I cricketkamper, som sikkert noen vil identifisere seg til. Så her jeg tror det forskjellige, mer sånn nyttehensyn som kommer inn av og til I denne vi-artikuleringen da. Og samtidig så vil jo mange av disse viene her protestere mot å bli utdefinert. Altså å være liksom evig, ikke norske. Så det tror jeg de mange vi-skalene på sett og vis felles. Samtidig så bindestreksidentitetene jo der stadig vekk I en viss grad, og det kan vel tenkes at altså det jo forskjellige måter å være innvandrer I Norge på. Jeg husker det var en tv-serie en gang om et ektepar med pakistansk bakgrunn, hvor han bygde opp et palass av et hus på strekket mellom Lahore og Islamabad, fordi at han håpet at alle barna han skulle komme på besøk og skulle alle bo der og skulle de være lykkelige og kjekke. Men barna de hadde jo ble født I Norge og slo seg til der og fikk barn der og hadde unger som gikk på skole, de kunne ikke tenke seg å flytte tilbake. Så vi ser da at kamera zoomer inn på han Hussein, ikke sant? Så sitter det med store huset sitt litt alene, mens kona hun vil jo være der barna for det hjemme for henne. Og det var I Norge. Så det var en ganske interessant skisma som folk nødvendigvis opplever, I alle fra den såkalte første generasjonen, da, ikke sant? Nødvendigvis. Og det kan jo være andre som føler tilhørighet ut fra andre kriterier også. Men I tillegg kommer jo det som jeg nevnte innledningsvis med internaliseringen. Altså det at blir du sett på som utenfor, så handler du kanskje mer som utenfor også, og artikulerer deg mer som utenfor. Så den samspillet, den dialektikken så å si mellom hvordan du blir sett på, og hvordan du selv definerer deg, eller også opptrer og handler. Det en som jeg husker, jeg så på et TV-program I går fra 2017, som ble vist på Fritt Ord, hvor en gjeng med unge folk snakket, og hvor de også viste til noen rapporter. Og der var det en gutt fra et av de relativt innvandretette områdene, som sa at fra han var 9 år, så hadde han blitt sjekket av politiet, ofte. Det klart det gjør noe med et menneske det også, I forhold til identitet og tilhørighet. Ja, dette begrepet vi-skala, det vil jeg egentlig også gjerne ta inn I lærerutdanning og I skolen. Fordi da opereres det, tror jeg, også gjerne med en ideal forestilling. Altså en sånn idé om, på en måte, det fint å invitere inn I det norske. Og hvis den som blir invitert ikke sier ja takk, uten ambivalens, så har man et problem. Men at den forhandling og den skalaen, det kanskje noe som også demokratiet handler om. Det en veldig spennende tanke. Og bare en ting jeg har lyst til å føre til som kom på, det var en bok av Ralf Koch, en tysk forsker, som boka heter Medien Mögenes Weiss, altså mediene foretrekker det hvitt. Og han snakker et sted om idealbeispiele gelungener integrasjon, altså idealtilfeller av vellykket integrasjon.
som de som da kommer lett til i mediene, og det var et aspekt jeg ikke tok opp, men det nok faktisk også litt tilfelle. Altså at folk som vet hvordan de skal te seg i den norske debatten ut fra den litt sånn norske debattradisjonen da, de kommer jo lettere fram fremdeles, så det er jo kanskje derfor vi ser at det er få ennå også. At den ikke, også at journalistene selvfølgelig er mer limt til desken og til pulten sin, eller hjemmekontoret, unnskyld, nå, enn før, og dermed ikke kommer ut og snakker med det mangfold av folk som finnes der ute. Så, ja. Ja, og så er jo dette med, altså det, i den ene en nesten et sånt paternalistisk, en sånn omfavning av en norskhet, og i den andre en, jeg tenkte da du sa det, på Hanna Arendt som sier du kan bare forsvare deg som det du blir angrepet som, og at det pusher deg hele tiden i en posisjon som du da har vanskelig, altså du får ikke et rom til å forhandle eller til å velge. Så det å åpne det forhandlingsrommet må jo egentlig være det som jeg tenker det bok handler også i veldig stor grad om. Og da har jeg lyst til å flytte fokuset litt til kjønn. Ja. Jeg synes faktisk det kjønnsperspektivet var veldig spennende. Du har jo også skrevet det kapittel i boka som handler om dette, men det kommer også sånn i de forskjellige kapitlene kommer det stadig vekk tilbake. Og da er jo dette at kanskje de som har nå fått lettest til å bli invitert inn i en forestilling, eller i en kanskje også utvidet forestilling av det norske, er jo unge taleføre kvinner. Og jeg synes det viser til en del dilemmaer der, som handler for eksempel om unge menn med minoritetsbakgrunn, og da skriver det også i et kapittel om hvordan klasse og minoritet egentlig går om hverandre. Og det har du ikke nevnt så mye i foredraget, og derfor synes jeg det er så spennende at jeg gjerne vil be deg om å utdype dette litt. Absolutt, men først har jeg lyst til å kommentere Arendt som du nevner her, fordi at er det noe helt sant? Altså når for eksempel Mani Husseini blir betraktet som muslim, så forsvarer han seg med at han er ikke troende og tilhenger av Big Bang. Er ikke det et eksempel på at du kanskje noen ganger kan overvinne diskursen? Jeg bare slenger det ut. Men kjønn, ja. Altså, det er helt klart at dette skrev jo allerede den svenske forskeren Ylva Brune om på slutten av forrige århundre, hvor hun peker på to stereotyper i medierepresentasjonen. Og det ene er da den mørke, unge flokk på gategjørene, litt truende, litt sånn som man skutter seg for, og så ser man har lommeboken på rett sted, ikke sant? Så, som er en type. Og så har du da offerheltene, unge kvinner som enten truet i eget miljø, eller truet med utvisning av asylmyndighetene, med tårevåte øyne, ikke sant? Så, men altså offerheltene, er ikke lenger så offre, for det er også det som har skjedd blant unge kvinner, de vil ikke lenger være offre, de vil være noe annet, og det har kommet til. Så er det vel en viss sammenheng også statistisk her med at faktisk unge kvinner med minoritetsbakgrunn i større grad velger høyere utdanning, og dermed får den selvtilliten som utdanning gir. Men det er vel også ikke så entydig, altså vi finner jo i noen materialer at det er ganske mange unge menn nå, og de peker på en, der er altså, jeg prøver å huske, det er en kvinnelig forfatter som er før Shizan Shakar kom med sin bok Tante Ulrikkes vei. Hun kom med en veldig interessant bok, men på et lite forlag som nesten ikke ble omtalt. Mens da disse her er gutter som har, liksom gutter fra bydelen, ikke sant, fra Alna og fra Groruddalen, de har fått, for de passer på et sett og vis inn i et konsept om at sånn er disse gutter, og så gjør de et visst opprør mot det da, men så jeg tror det er ikke entydig dette med kjønn her heller, men det som er helt sikkert er at en del jenter har hatt en tøffere vei å gå, og dermed kanskje har blitt litt stålsatt i den veien. Og så har gutter, de har hatt sin tøffe vei med å bli avstigmatisert som potensielle voldsforbrytere, ikke sant? Det å bli politisert, eller uttrykkene som minorisert også, som vi vel er innom i boken. Så jeg synes det er komplisert, men en sånn mann som Noman Mubashir, jeg vet ikke om han lenger kan regne som ung,
Men det var interessant, altså jeg fikk slengt på en fotnote da rasismedebatten i sommer kom, for han har jo stått frem som en sånn vellykket, og han sier jo selv i et intervju at en gutt spurte meg om at du er vel ikke blitt rammet av rasisme, du er jo gjennomført vellykket på alle områder, ikke sant? Og så kommer han og så tenker seg litt om, og så skriver han altså en ytring på NRK sin hjemmeside, og peker på 10 eksempler på hvor han har i oppveksten blitt rammet av rasisme, men han har liksom så overvunnet det såpass mye at han nesten har fortrengt det. Så det er så mange individuelle varianter, men kanskje noe av det viktigste som har skjedd, forholdet mellom kollektiv og individ. En av de som er intervjuet i første 10 år av dette nye århundre, hun sa det at jeg er så lei av å bli kollektivisert og bli sett på som representant for. Så når jeg blir intervjuet så sier jeg hele tiden. Og denne fokuset på individualitet tror jeg er felles for både gutter og jenter. Så la oss fokusere litt på det også. Men så er det klart så har det vært noen pionerer som har gått foran. Vi kan snakke om Shabana Rehman, og vi kan snakke om Mina Adampour. Vi kan snakke om en del folk som har måttet stå en god del alene, da. Men som nå i stigende grad kanskje føler at de er en del av, igjen, et kollektiv. Og da har du dilemma igjen, da, mellom å kunne bruke kollektivet for den varmen som kollektivet og den støtten som kollektivet kan være, og samtidig ikke bli ensidig definert og stereotypisert inn i et kollektiv. Så det, ja, Gertrud Spivak skriver om dette og den strategiske essensialisme. Hvis vi skal dit, så kan vi gå dit, men vi trenger det ikke. Og det synes jeg var veldig spennende i måten du skriver om de skamløse jentene, hvordan de manøvrerer i den dobbeltheten og insisterer i at de ikke er en homogen gruppe, og samtidig tydeligvis får noe styrking ut av det kollektive. Da. Og så viser du også til noe, altså på en måte at det alltid er sånne grensedragingsprosesser der, og det jeg har lagt merke til her er da du spør om alternativer til vestlig og norsk feminisme. Og det er noe som fikk meg til å tenke, altså i hvilken grad slippe posisjoner og stemmer til som egentlig også på en måte er feministisk ut fra en selvposisjonering, men ikke passer sammen med en vestlig frigjøringsfeminisme, som tross alt disse skamløse jenter veldig fint kan plasseres i. Altså, finnes det på en måte i det inkluderende alltid nye grensedragingene, noen posisjoner som ikke slipper til? Det tror jeg i alle fall mye mindre til. Her har jeg lyst til å dra litt på mine egne nokså transnasjonale erfaringer, da, siden jeg har bodd 2 år i Pakistan, og dermed skjønt mer, tror jeg, av hva type feminister du har der, for der har du jo selvfølgelig også alt fra lesbiske feminister som knapt tør å si at de er det de er, til at du har nokså sånn provestlige feminister, og så har du da den store mainstreamen kanskje imellom, som sier at hør her, Koranen garanterer kvinner rettighet til arv, rett til å velge hvem de vil gifte seg med, og så videre og så videre, ikke sant? Og bruker da skriften så å si mot patriarkatet, altså, eller den delen av skriften som sier noe om deres rettigheter. Og det er klart at den typen feminisme står også sikkert sterkt blant mange damer her i Norge, og et eksempel på at de kom til er vel igjen dette opprøret i den somaliske moskeen, da. Altså der fikk du inn både noen individer og du fikk inn en gruppe. Men det er for oss, det er veldig nytt, det var for nytt å komme med i boka til og med, så det har vi ikke brukt da. Men det er klart at, ja, grensedragene, det er klart det ble mer populært når en veldig modig dame som Sara Asmi Rasmussen brenner en hijab på 8. mars foran en stor menneskemengde. Så det ble det, dessuten selvfølgelig i forhold til medienes standarder om det sensasjonelle, så er jo det veldig i vinden, ikke sant? Mens det å predike Koranens rettigheter for kvinner er kanskje ikke så, unnskyld uttrykket, sexy. Så det er noe der, men Asmi Rasmussen har jo gjort andre ting, og vi skriver jo om det i boken, at hun også har sittet utenfor moskéer og demonstrert for homofiles rettigheter, og det er jo en viktig del av det hun tilføyde da. Hun ble stående nok så alene. Så det er jo også det at det er noen folk som ikke har fått
fått den der varmen og kollektive støtten som andre har fått, som vi har valgt å også fokusere på. For det er både bidronninger ute her, som vi kan kalle dem, altså, som er nok så alene og reiser store spørsmål, og så er det folk som kommer kanskje etter, og da er gjerne noen bidronninger litt utslitt, kanskje, også. Men det er et mangfold, det er først og fremst et veldig mangfold, og det er vel noe av det som er gledelig, men den overseingen av de som ikke på en måte er idealtilfeller av vellykket integrasjon, de er jo, den er nok veldig høy grad til stede. Ja. Det er jo det du egentlig blant annet spør om. Men nå nevnte du LGBT og homofobi og så videre, og det virker jo at det, ut fra et sånt medieperspektiv, er kanskje noe av det mest kinky. Altså, hvordan mediene også kan manøvrere i disse andre gjøringsmekanismene som du betegnet dem som, fordi det er kanskje noe av det mest stereotypiserende å anklage muslimer, religiøse troende, for å være mot. Mm. Og når mediene retter fokus mot det, så bidrar det til enda mer stereotypisering. På den andre siden viser det til at også de da er minorisert i minoriteten, kan veldig lett føle seg sviktet. Hvordan kan mediene manøvrere i det dilemmaet, tenker du? Nei, da må jo mediene bedrive litt interseksjonell praksis, da, på sett og vis. Og det er viktig, altså dette, jeg har kranglet med mine pakistanske kolleger om homofili gang på gang, og det er litt sånn, hva heter det, steindrypping. Og det er jo interessant, fordi at en god del folk vi på, hos oss har vi ikke noe sånt, ikke sant? Og så kan du bare dra ned til en eller annen busstasjon eller langtransportsted og se hvordan unge gutter blir, ja, det er mye rart der. Men altså, så jeg tror det har betydd mye her at i Norge, at for eksempel, altså mange i pressen visste om Noman Mubashir før han kom ut av skapet. Men at han kom ut som en så populær mediefigur, det tror jeg hadde mye å si, positivt faktisk. Og det var nok veldig overveid når han gjorde det, og han sa jo faktisk, ja, jeg vet ikke om han er royalist da, men han sa det at da kongens tale kom, som sa han var konge for innvandrere, homofil og så videre, da følte han at han ble snakket til, og så kom han jo. Så jeg tror at vi skal ikke undervurdere hvilke rollefigurer i det norske samfunnet som også har innflytelse på internaliseringen og positive identiteter, faktisk. Men det er helt klart at det kommer i overskuelig fremtid, så kommer behandlingen av homofile og lesbiske i muslimske miljøer til å være et stort spørsmål. Og samtidig så har du fått Skeiv Verden, du har også fått en organisasjon av spesifikke homofile muslimer som gjør seg gjeldende nå. Så det er også noe nytt, ikke sant, som har kommet det siste 10 året. Og det lover i alle fall at de som enda tviholder på at dette ikke finnes, og at det skal straffes på de mest bestialske måter, de må svare for seg mer enn før. Så det handler igjen om selvrepresentasjon, også av minoritetene i minoriteten. Absolutt. Vil dere bare fortsette noen få minutter før vi slipper publikum ja, til? Ja, jeg har faktisk lyst å faktisk komme tilbake til klassespørsmålet som glapp litt. Mm. Og det handler da faktisk om, vi har jo også begrepet rasialisering nå på bane etter Black Lives Matter, kanskje mer i den alminnelige samtalen enn før. Og det som det peker mot, det er jo at det er en sånn diskursiv forskyvning fra egentlig fattigdoms- eller spørsmål og problemer som handler om sosial deklassering til å handle om identitet og det å handle om kultur, og at dette kanskje rammer mest unge menn med minoritetsbakgrunn. Og da har vi jo nettopp dette, når du hele tiden blir angrepet som og representert som, at dette skyver også en hel gruppe inn i en sånn veldig marginalisert posisjon, og hvordan kan dette egentlig motarbeides? Fordi de er jo da ikke de taleførte kanskje med høy utdanning. Det er noe som jeg egentlig har lyst å få på banen her. Jeg synes det er fint du sier, for det er jo et av de siste prosjektene jeg har jobbet med, er jo nettopp marginalisering av arbeiderklassegrupper da.
Og hvis jeg tenker på hva jeg har gjort i mitt forskerliv, det begynte med kjønn, altså kvinner og menn i pressen, 1989-91, så har jeg fortsatt med etnisitet og seksualitet og funksjonsnedsettelse, og nå, Gud hjelp meg, arbeiderklassen. Så jeg tenker nå når jeg er blitt egentlig, visst nok, pensjonist, så må jeg jo ta for meg ageism da. Se hvordan er det med de eldre. For det er klart, kvinner har jo vist seg tidligere å gå fort ut på dato når de begynner å få litt rynker og grått hår og sånn. Så. Men altså, tilbake til spørsmålet litt. Ja, jeg tror det, dette dreier seg mye om sånn kausal spørsmål. Altså at man, når det er en med brun hud og litt sånn røff stil, så, som begår et eller annet overgrep eller en forbrytelse, så, så peker man ikke på deprivering og fattigdom, man peker på, som du sier, identitet. Og det er jo baksiden av identitetspolitikken. Og Marianne Gullestad, som er dessverre ikke lenger blant oss, men skrev en viktig bok i 2002, som heter «Det norske sett med nye øyne», hun sa jo det at når vi fokuserer alt for mye på etnisitet og på, ja, hun brukte ikke ordet rase den gangen, det bruker man jo mye mer i USA og Storbritannia enn vi gjør her, og det er jo en egen diskusjon, men i alle fall så forsvinner ofte sosial klasse ut bak døren. Og det er selvfølgelig et dilemma, og dermed så er det kanskje viktig å se nettopp på hvordan er det med representasjon i mediene av såkalte, jeg hater uttrykket, svake grupper, bare så det er sagt, men altså underprivilegierte grupper da, for å si det sånn, og se på hva det er som gjør at de ikke kommer til, og hvordan det er innenfor disse uprivilegierte gruppene, hvordan det er med adgang til mediene der. Og vi har noen resultater der, og vi har også snakket med medieledere om dette, og de peker jo på at det skjer en form for avspesialisering i mediene, som rammer det. Folk hadde før sånne såkalte beats, som det heter på engelske mediespråk, altså områder som de var spesialister på. Men nå når det er mye færre journalister enn før, og samtidig mye flere kommunikatorer enn før, så glipper en del av disse perspektivene. Før hadde du folk som dekket fagbevegelsen, ikke sant? Det har du i mindre grad nå. Og det betyr jo også at du dekker mangfoldet innenfor fagbevegelsen, eller de grupperne som burde vært med i fagbevegelsen, som ikke alltid er det, det glipper også lett. Så her er det en del interne medieforklaringer også på dette, tror jeg. Men når det gjelder årsaksforklaringer, så er det fremdeles alt for lett å, selv om jeg synes det, det har jo vært mye interne debatter i mediene om skal man nevne gjerningsmannens identitet, og så er det blitt litt sånn ullende måter å si det på, vedkommende har norsk statsborgerskap. Og da skjønner du straks at dette er en med minoritetsbakgrunn med norsk statsborgerskap. Altså, en sånn kode, nærmest. Så altså, det er mange dilemmaer ute i pressen da, som jeg ikke tror de har funnet noen gode løsninger på enda. I stedet for å si at her er det en som har vokst opp i to rom med stor familie og lite omsorg og falt ut av skolen og så videre. Altså, det er noe med å være like individuell når man skal forklare en sånn gutt som det der, som man har vært når det gjelder 22. juli-terroristen. Hvor det har vært veldig multikausale forklaringer, faktisk. Skal vi rett og slett prøve å slippe til disse spørsmålene, så skal dere få lov å få det siste. Da prøver jeg igjen. Med lyd? Er det noe lyd her? Ja, var det litt for mye lyd? Ja. Men vi har noen få spørsmål. Det er jo veldig morsomt å høre på dere, så dere tror egentlig dere kunne... Men vi, liksom, i demokratiets navn så slipper vi til noen stemmer, og så kan dere få en avrunding. Nå kan dere få puste et sekund og melde dere. Jeg har fått en taler allerede. Der noterer jeg et øyeblikk. Du starter der, Therese, og så hold øynene opp, så høyne øynene oppe, sier jeg, armen oppe. Viktig med øynene også. Og så var det to armer bak der. Ja, takk. Der, vær så god. Du må strømme og bruke mikrofon. Ja, er mikrofonen til? Ja, bare hold den inntil deg, du. Vi vasker den etterpå, så vær helt trygge, ok? Ja, vær så god. Nei, kan du ikke si hvem du er først? Ja, jeg heter Tone Bratli og er gammel journalist. Det er en veldig interessant bok som jeg har hatt veldig stor glede av å lese. Og det er en bringer fram veldig mange forskjellige perspektiver på et veldig sentralt tema i våre dager. Men det er et perspektiv som jeg bare lurer litt på, og det er generasjonsperspektivet. For jeg registrerer jo at blant mine fire barnebarn så er de fargeblinde og diskuterer på en måte aldri, eller informerer ikke om hudfarge på alle sine venner og også felles aktiviteter og sånne ting. Nå bor vi da urbant,
Så dette har på en måte vært en del av deres liv, mens da jeg vokste opp og i 1950-årene og så en svart mann på gata, så løp jeg hjem til min mor så fort at jeg snublet og fikk hull på kneet, fordi at jeg hadde sett noe så oppsiktsvekkende som, unnskyld meg, en neger. Altså, den utviklingen har jo gått veldig fort, vi har blitt mye mer mangfoldig. Men jeg lurer litt på det perspektivet med en generasjon som på en måte ikke har den samme innfallsvinkelen til alt dette som mange av oss andre har, og som nå ser ut til å, jeg holder på å si, spre seg i flere yrkeskategorier, som får stadig bedre utdanning, og på en eller annen måte sakte integrerer seg selv og blir en del av en mangfoldig enhet som jeg føler at samfunnet liksom er litt på vei til. Jeg lurer på om dere svarer på det først. I mellomtiden så går du bort til lysblå genser, og deretter repeterer jeg høyhalser. Siden det er sånn spritpause, ja. Ja, og så deg med rosa skjorte, og så blå genser, og grønn jakke. Ja, dette ble bra. Ok, svarer du nå? En av dere svarer. Ja, jeg kan prøve først i hvert fall. Nei, altså, vi har ikke sett spesifikt på dette, men det vi har framhevet så vidt, det er jo Aftenpostens side, som har blitt, jeg skal ikke kalle det boltreplass, men har blitt et sted for mange, uavhengig av det som min bestefar ville kalt for kulører. Sånn? Altså, og det, jeg tror du har rett. Det er en annen sak ved generasjoner som jeg har oppdaget når jeg har jobbet med ungdom og klimaengasjement, og der har jeg jobbet med et globalt prosjekt med folk i 23 land. Det de peker på der, det er jo veldig sånn differensiering når det gjelder sosiale medier. Ikke bare sosiale medier, ikke sosiale medier, men altså under 18, glem Facebook, ikke sant? Der er det Insta som gjelder, det er Insta-generasjonen. Og hva som foregår der, innenfor dette feltet, har det jo vært veldig artig å undersøke. Så det er jo en god del ting vi ikke har gjort når det gjelder sosiale medier. Vi har sett på de såkalte alternative mediene til en viss grad, sånn som Dokument, Resot og Rights. Men vi har ikke gått inn i, og det er jo en del forskningsetiske snublesteiner og problemstillinger når det gjelder å gjøre det, å gå inn i sosiale medier forskningsmessig, som gjør at det er vanskelig. Da må vi heller gå inn og snakke med folk om hva de gjør og hvem de identifiserer seg som. Og det bør gjøres. For jeg synes det er jo også forskning som viser at hvis du er nær på nabo, omgås folk med annen bakgrunn enn deg selv, så blir du mindre diskriminerende. Det er nok stort sett sånn, men det kan sikkert være individuelle og gruppeunntak. Men altså, det er innenfor, vi snakker generasjoner, så snakker vi 30 år, men jeg tror vi må snakke om sånne generasjonskohorter også. Altså, som vi har med for eksempel sosiale medier å gjøre, der er det mye mindre aldersspenn enn 30 eller 20 år. Jeg kan kanskje gi en veldig kort, kommentar til dette med faget blind. Fordi det er altså i skolen er dette også litt omstritt om, altså i hvilken grad er det egentlig et ideal at våre unge skal være fargeblind, mens Black Lives Matter har også fått på radaren en god del rasisme som også ofte foregår i det skjulte og i det ikke bare det drastiske, men hverdagsrasisme og så videre. At jeg tror en sånn bok og disse perspektivene også inn i for eksempel lærerutdanning og skolen kan i stedet for på en måte å idealisere en sånn type fageblindhet, også gi de unge et språk til å faktisk snakke og tematisere om disse tingene og den forhandling om oss og de andre og innenforskap og utenforskap som vi snakker om nå. Så jeg tenker det er altså et ideal om ikke diskriminerende er antageligvis helt ubestritt, men det å få en bevissthet og et språk om disse ting, tenker jeg er veldig viktig. Takk skal du ha, vær så god. Ja. Jeg heter Rolf Kirchner, jeg er norsk jøde. Jeg er født i Norge, og jeg representerer som sådan også da den liten, men sannsynligvis eldste immigrasjonsbølgen som kom.
På tross av det så jeg, ifølge Statistisk sentralbyrå, så jeg innvandrer, fordi at begge mine foreldre var født i utlandet. Når det gjelder integrasjon, så tror jeg det veldig viktig at vi peker på at i hvert fall min gruppe var veldig opptatt av aktiv integrasjon. Og det tror jeg, det var ikke så mye hjelpetiltak og så videre, så man var altså, man var nødt til, selv om kulturen kanskje ikke helt var for det, så var man nødt til å gå ut og bli integrert. Man skulle altså jobbe, man skulle gå på skole, man skulle ha barna på skole, man skulle ut og gå på ski. Og denne, så er det noe som heter norsk dugnad. Det reflekterer litt på det du nevnte, at i fagbevegelsen er nesten helhvit i dag. Og idretten skrev i går at idretten er også helhvit, og da vil jeg snakke litt om elefanten i rommet. Er det slik at man har blitt ekskludert fordi at man er innvandrer fra å ta del i fagbevegelse, idrettsbevegelse, eller er det det at man ikke ønsker eller har vilje til den aktive integrasjonen som er nødvendig for å komme inn og bli norsk, da i anførselstegn? Det er et spørsmål. Og så er det en liten refleksjon, er jo at du behøver ikke være brunfarget for å bli, eller melaninrik som det heter nå. Verden er blitt veldig mye vanskeligere enn det var i min tid. Man behøver ikke ha en annen farge for å bli dratt ut av tolleren eller han i passkontrollen. Det holder med mørkt hår. Det er nok. Og så en siste refleksjon. Det var ingen i norsk media som skrev om det som skjedde for 10 dager siden utenfor synagogen. Men det var en demonstrasjon forleden dag, og tilfeldigvis så fikk jeg se en video av Støres tale foran Stortinget. Og når Støre sier «våre jøder», er det et tegn på at vi er integrert eller segregert? Kunne han sagt jødiske landsmenn, norske jøder, eller bare jøder? Men våre jøder, det er liksom som våre hunder. Nesten, hvis du skjønner hva jeg mener. Spørsmål, refleksjon. Deretter, Therese, så er det blå høyhalser og briller. Jeg tror vi samler opp litt, skal vi det? Eller? Ja, jeg prøver å være effektiv, slik at mikrofonen går videre nyvasket. Vårt Land skrev jo om den forbrytelsen hennes altså, utenfor synagogen. Men Vårt Land er jo ikke av de aller største avisene. Så de hadde et oppstånd. Nei, andre kan vi ta etterpå. Jeg er ikke sosiolog, dessverre. Eller, ja. Nei, men... Ja, vær så god, neste. Hans, og jeg setter strek nå under dette innlegget, for nå er vi ganske mange på talerlisten. Vær så god. Hans Morten Haugen, jeg professor ved VID Vitenskapelig Høyskole. Tusen takk for veldig god samtale og godt foredrag. Du snakker om det med tynn og tykk identitet, Elisabeth. Kan du si litt mer, er det tendenser i Norge til at den tykke identiteten blir mer vektlagt i mediebildet? Eller er det en klar utvikling i retning av at den tynne identiteten er den som blir på en måte anerkjent og brukt? Vi ser i hvert fall bilder fra andre land, og også fra kanskje noen aktører i Norge, om at den tykkheten blir mer og mer understreket som viktig. Men kan du si noe om, er det en tendens? Skulle ha forsket enda mye mer, tror jeg. Men bare veldig kort mens det sprites her, så jeg vet ikke egentlig om jeg kan svare helt på det, men det som jeg tror er at du har steder innenfor, altså mediebildet, hva er mediebildet i dag da? Unnskyld meg, altså, sant? Det er så vidt. Så i deler av mediene vil jeg tro, ja, tykk identitet. Men så skal vi huske på den debatten fra Brochmann II-utvalget, som jeg har skrevet en egen artikkel om, hvor det var et mindretall som hadde dissens på at de mente at utvalget sto for en tynn identitet. Flertall i utvalget, de definerte det mer som statsborgerlig. Sånn at... Hvis du skal ta ut fra et offentlig oppnett utvalg og dekningen av det i og for seg og hovedinnholdet det, så vil jeg si nei, kanskje ikke, men i noen deler av mediebildet, og i noen medier ja, men altså i andre medier så skjer det motsatte, så det er for komplekst til å svare på entydig, tror jeg. Ja.
Mitt navn Christian Rolfsen. Jeg tenkte jeg bare... Bare ta den inntil munnen du, så telt du kan. Helt inntil munnen? Ja. Ja. Christian Rolfsen navnet, og jeg tenkte jeg bare skulle stille to spørsmål, og litt ut fra noe som jeg nettopp opplevde. Det ene var et eksempel på tysk, nei, hva kalte du det, tykk norskhet. Da jeg med min sønn, som da faktisk da definert av SSB som norsk, til tross for at moren hans definert som innvandrer. Da vi reiste nordover langs med Gudbrandsdalen og så Norge i gult og rødt, og den tykke norskheten som da kom frem. Og den andre, det var en opplevelse på Deichmann, hvor jeg ikke hadde vært på nye Deichmann, og her en kveld, og så går det opp der, og så ser du den tynne norskheten, og så blir du kjempestolt. Og der har du alle kategorier. Og så tenkte jeg, det ene spørsmålet er det mer sånn der, av filosofisk art, og som går på forskning. Hvis du da sier at det har, også dine plansjer var jo nettopp sånn, enten så er det ene, eller så er det andre, og så diskuterer vi det frem og tilbake, og så er folk identifiserer seg enten i den ene eller den andre. Hvis du da hadde som forsker, eller for å innlede til debatter, gått helt mer sånn der filosofisk, og si at Norge er bare et sted, hvis du ser det fra Big Bang, fra verdensrommet, på en bitteliten planet, og som har noen egenskaper, fordi, la oss si, du kaller origo der, at du tenker mer som en sånn realist, og sier det er den runde saken, akkurat der er det et lite land, og alle de menneskene som bor på denne planeten, de har like stort eierskap til akkurat det der koordinatet der på den kulen. Hvis du hadde gått litt ut av den enten eller, og så tatt den helt fjerne, liksom helt ut på siden, for å sette det litt i sånt perspektiv for dem som er enten der, og sier jeg er for at det skal være tynt, og jeg er for at det skal være transnasjonalt og multikulturelt, og det ene med det andre, og så de andre, for det, da, når jeg da, til det andre spørsmålet, altså, når jeg da kjørte oppover der, tenkte jeg, ja, kanskje alle disse jentene, som da kanskje er sånn som dere snakker om, som bor oppover i disse dalene, og så er de kjempeflinke på skolen, og så drømmer de om å dra til UiO og bo på Grünerløkka, mens gutta tar på seg overholden og drømmer om maskiner. Men de kom jo ikke på talerstolen. Hvordan skal du liksom få frem dem, i stedet for dyrka, som du bruker uttrykket selv, alle disse som fått selvtillit gjennom utdannelse? Du kan ikke heller søke dem som nettopp ikke har fått selvtilliten. Og ta de gutta oppe i Gudbrandsdalen, langt oppe i, ikke sant? De er stolte av masse ting, men de kommer jo ikke til ordet. Vil dere kommentere, eller skal kanskje veldig kort. Altså, jeg tror noe av det du er inne på er det vi kan kalle for en humanistisk universalisme. Hvis jeg får si noe kort om det, det tror jeg faktisk. Og det vil jo jeg vedkjenne meg veldig tydelig, det, selv om det blir aldri så mye anklaget for å være politisk korrekt eller andre styggedommer, som ikke jeg synes er styggedom nødvendigvis, hvis det er å være universalistisk og ikke diskriminerende. Men altså igjen, det er jo dynamiske ting her, altså disse gutter på bygda, ja, en del av de får seg koner fra Thailand, unnskyld meg, det gjør de, det er selv sett, og de konene fra Thailand, de er gast og damer som lærer seg både å fiske og harve, så det er igjen en del av den transnasjonale dynamikken da, og så er det vel slik at lokalavisene er underfokusert, både i mediestudier og annet, så vi har utfordringer, mange. Igjen. Jeg vet jeg skal svare mer på ditt spørsmål. Jeg vet ikke om jeg skal gjøre det nå før jeg glemmer det. Fordi at det er helt klart, altså vi har jo sett bilder av jøder på ski på 20-tallet, ikke sant? Flotte bilder, det er postkort også. Og en kan stille en del spørsmålstegn med måten asylsøkere blir tatt imot her nå, hvor de får sitte og bli sløvet på asylmottak uten å komme seg i arbeid. Jeg har selv et godt eksempel, en syrer som jeg ble godt kjent med, som er en del av en annen bok som jeg har skrevet, som kom hit, elektriker, han var riktig nok skadet. Så det var veldig problemer med å ta operasjon og sånt, og han kom hit sammen med sin sønn. Men han hadde installert elektriske greier i de største hotellene i Damaskus.
Og så kommer han her og tenker, tenk om han bare nå kunne gått sammen med en norsk elektriker på jobb. Lært seg språket ved å gå der og se inn i disse her støpslene og ledningene og spagettien som vi opereres med. Altså, hvordan hadde ikke det vært mye bedre enn den måten vi gjør på? Men dette er litt utenfor boken da, egentlig. Men det er veldig innenfor ting jeg er opptatt av å diskutere. Ja. I korten, ja, idrett, cricket, altså det er mye idrett hvor folk er engasjerte, men delvis er en del folk engasjerte i andre idretter. Jeg har bodd i Pakistan, og der finnes ikke et universitet uten sånne kjempebaner, og cricketbaner er mye større enn fotballbaner, skal jeg si. Ser i hvert fall sånn ut. Så, det er tre farger i cricketforbundet. På toppen? Ja. Ja, men på bunnen? Ja, ok, men lenger nede i systemet så er det nok mange flere. Men, nei, men det er mulig, noen av de har jo trippeljobber og kanskje problemer med å... Men de burde engasjere seg mer. Enig med deg? Jeg har egentlig lyst til å si noe om dette overordnete spørsmålet. Hvor står vi egentlig? Altså i det tykke og det tynne. Og da tenker jeg i deres epilog beskriver dere samtaleklima som tøffere og mer polarisert. Og det har jo kanskje ikke blitt mindre når, altså det er jo alltid sånn også at krise gjør noe med de konstellasjonene da. Og vi har jo blant annet covid-19, derfor sitter vi med litt ferdig her på salen, og vi ser jo internasjonalt at dette har også utløst en sånn renasjonalisering. Altså det er internasjonalt også en tendens til at, ja, vi kan si etnonasjonalismens tilbakekomst. Og det er kanskje interessant å se litt sånn, er det en spenning mellom på den ene siden også et sånt press, hvor i tider hvor det er usikkerhet og mye står på spill, at det er en sånn tendens til å gå tilbake til mer låste identiteter, ja, tolkningsmønster og så videre, og på den andre siden ser vi en normalisering. Altså dere skriver jo, når man åpner for de fortellingene, så blir det et større mangfold og flere fortellinger om hva det vil si, og hva det er norsk. Og hvor er det en sånn på en måte hegemonikamp på gang om dette? Jeg tror jeg må tenke på det, men jeg har lyst til å bare ta fatt i det du nevnte om våre jøder, for det glemte jeg å si. Og jeg synes selv ikke det var noen spesielt velvalgt formulering. Akkurat som når Erna Solberg sier nazi på talerstolen i Stortinget, heller ikke helt stuerent, synes jeg da. Så altså, jeg tipper at han har fått tenkt seg, men altså, folk trenger å bli minnet på av folk som blir mer rammet av de beskrivelsene enn andre. Så det er veldig viktig at du sier det der. Jeg må innrømme at jeg ikke tenkte på det han sa det. Jeg bare synes det var så fantastisk at han kom. Jeg har ikke sett han i en demonstrasjon på 30 år. Men altså, du har helt rett. Det er grunn til å legge merke til sånt. Og det, takk skal du ha. Nå gjør vi det slik. Vi har tre innlegg igjen, og de tar vi en svitt, og så tar dere samler opp, og det er greit. Og da er det, gjenta jeg, blå genser, grønn jakke. Blå genser, grønn jakke. Vær så god. Takk for en fin... Kan du si hvem du er også, så er du snill. Ja, jeg kom til deg. Parsialnes, Katja Øyvi. Ja, jeg tenkte på det du snakket om, generasjonutskift i media, og det du snakket om, hva er det viktige fokus i media? For jeg husker tilbake til, var det i fjor? Hvor jeg så på forsiden av Aftenposten, hvor jeg så en svær bilde av Ola Gunnar Solskjær. Og det var dagen etter det hadde begått drap på 50 mennesker i Guds hus i New Zealand. Og der var det noen grå linjer helt nederst i et hjørne. Og da tenkte jeg, jøss, ok, det var interessant fokus på. Ja, og så gjorde jeg litt systematisk til verk, så gikk gjennom hver eneste det såkalt terrorangrep i Aftenpostens forsiden. For forsiden er det som man skal mene er viktig. Altså det mediet mener er viktig. Det er viktig du skal tenke på. Og altså, tilbake til 2011 omtrent, med alle terrorangrepene. Du var garantert et helt oppslag på forsiden av Aftenposten hvis utøveren var en selverklært eller viste seg til å være et islamisk terrorist, eller de ofre var ikke av et religiøs eller etnisk minoritet. Det var utelukkende.
Altså det, og da tenkte jeg ikke at jeg hadde ikke noen sånn konspirasjonsteori, men jeg tenkte, hva er det som gjør dette forskjell? Og viktigere enn det er at hvis folk skal mene noe, altså se, lese noe som er viktig, og ha mulighet til å kjenne empati for de som er berørte, der er det da fremdeles en vei å gå for å se at det er et balansert, altså at vår medmenneskelighet, fokuset rettes snarere på de, og jeg så på også det i USA, så hadde ikke noe med lokalisasjon å gjøre. New Zealand er langt borte, men det er også Las Vegas. Men det vi skal mene, kjenner medmenneskelighet, der er det skjevfordelt i media også. Men kanskje om noen år så blir det et annerledes, og det håper jeg. Men jeg tenker at dette handler øverste skikten i media, akkurat som alle institusjoner, og vi trenger tid før dette skiftes ut, så kommer der dit, det er dit du snakker om. Det var egentlig bare det. Flott, da skal vi sprite den mens dere bare noterer dere, og så, ja, så samler dere opp, tror jeg, rett og slett. Vær så god. Takk, jeg heter Arve Meisingset. Jeg forstår ikke at jeg har blå genser, men... Er den grå? Ja, jeg vil tro det. Ja. Ikke fargeblind. Denne debatten synes å handle om rasisme, men bruker vi for vidt begrep om rasisme, både her og i HL-senteret? Jeg pleier å kritisere personer for å være kristne, for å være muslimer, for å være judaister, for å definere seg som jøder. Og jeg mener at de viser alvorlig brist på rasjonalitet. Og jeg vil også vurdere deres bakgrunn når jeg skal ansette folk. Kan jeg bruke en kristen i den stillingen? Eller må jeg ha en som kanskje skal plassere en kristen på et bakrom til å gjøre noe ufarlig? Eller må jeg bruke en annen person på en mer utadrettet stilling? Og jeg mener at dette ikke er rasisme, men det er å vurdere rasjonalitet til den person jeg omgås og behandler. Antirasistene synes å mener at dette som jeg uttrykker er rasisme, men er ikke dette en forfeiling? Vi må ha den debatten om mangel på rasjonalitet. Takk. Klart, da skal vi sprite den. Du må gi den til Therese Danielsen her, og så spriter vi den, og så har vi siste taler. Og så får dere en sluttrunde, er det greit? Ja, tusen takk. Takk for foredraget, og for kommentarene. Jeg vil gripe fatt i Klassekampen hadde hovedoppslag, første side og dobbeltside, om nynazistenes handlinger. Jeg prøver å være diskret når jeg bruker ordet handlinger, på Yom Kippur dagen utenfor synagogen. Jeg var på samme sted som Elisabeth foran Stortinget. Det var flott å se fagforeningsfanene. Det var flott å se politikere, skulle gjerne sett noen flere. Det var gode taler, og det er noe du berørte to ganger som var gjennomgående. Og det dreier seg om diskusjonen som også er en elefant i rommet. Du nevnte ytringsfrihet og mangfold betyr frihet, noens frihet at andres forsvinner. Og skal ytringsfrihet trumfe diskrimineringsvern. Og den diskusjonen, når du da sier, så etterspør, hvor var mediene dagen etter markeringen? Og jeg gjorde som deg, og jeg gikk gjennom de avisene som jeg kunne nå på nett og på i papir, som jeg også har, og jeg gjorde ikke bare den dagen, men jeg gjorde det dagen etter, og dagen etter der. Og det er dørgende stille. Og da stiller jeg spørsmålet, hvor går vi videre nå? I mediesammenheng. Hvem har hvilket ansvar?
Takk. Takk skal du ha. Ja, nå var det... Dette klarer dere på noen minutter. Jeg har bare lyst til å si at boken til Elisabeth Eide selges nede, så jeg anmoder resepsjonen holde opp noen minutter til slik at folk kan få lov å plukke den med seg. Vi har... Det er et rabatt på den i dag, bare så du vet det. Den er nede i resepsjonen. Vær så god. Agassi Eide Simonsen, takk. Ja. Nei, altså til det du sier, jeg er vant til å bli sitte i selskapsliv og bli gjort ansvarlig for norsk journalistikk, og det er en ganske krevende øvelse i seg selv. Men hvor går vi? Altså, nei, altså, antirasister må ha en bedre mediestrategi. Være mye flinkere til å være på. Det tror jeg er en sak. Det er ikke noen sesam ellers. Når det gjelder så til det med religion og rasjonalitet. Altså, å si at en ikke vil ansette noen på bakgrunn av det, at en vet noe om religiøs identitet, da er en bare opptatt av en identitet, det er jo så mange andre identiteter. Og hvordan kan du vite noe mer om dette menneskets rasjonalitet utenom at vedkommende eventuelt ser på religion som en privatsak, og ikke som noe sånn om arbeidsforhold å gjøre? Jeg får ikke det der til å stemme, jeg må si det. Så, og når det gjelder diskusjon om rasisme, om det også omfatter diskriminering av muslimer, for eksempel islamofobi, så er det jo skrevet mye om dette her. Bangstad og Døving har for eksempel en bok hvor de har et helt kapittel hvor de drøfter det. Jeg får ikke tid å si noe mer enn det nå, men de mener jo da at det blir så, fordi at rasisme i seg selv blitt såpass uglesett, vi har jo en norsk historie som går langt tilbake, så har det blitt lettere for noen som vel kanskje egentlig ville identifisere seg mer med at vi vil ha disse folkene ut, ikke sant, så sier vi vil ha muslimene ut. Men altså, de som vil ha muslimer ut av Norge, da skal, hva skal man kalle dem annet enn, ja, jeg har problemer med å si at ikke det er rasisme i alle fall. Det er jo folk som da snakker som, nei, vi er ikke rasister, for det er vi bare mot muslimer, men de er jo i veldig nær sammenknytning med folk som heiser hakekors i Kristiansand, og får lov å gjøre det uten å bli straffet. Også. Så her er det, tror jeg, glidende overganger, i hvert fall det, å si. Terrorangrep, Aftenposten, Aftenpostens forside, ja Gud bedre. Jeg tror vi kan snakke om at de aller fleste mediene i hvert fall ikke overvurderer sitt publikum, snarere tvert imot. Og det at man undervurderer sitt publikum og tror at vi vil more oss til døde, som Neil Postman skrev om allerede i 1996, det er vel noe som rir folk på desken rundt omkring i de mange nyhetsredaksjonene. Og vi kan snakke om dette som det som på fint heter mediedoksa, ikke sant? Det usedvanlige, det sensasjonelle, og vi kunne føye til det mest konfliktridde og det sportslige, som du nevnte, Solskjær. Altså, disse kriteriene her sitter ikke på en tavle i redaksjonene, men det sitter på en måte usynlig taust i veggene i en redaksjon, og får dem, synes jeg, ofte til å velge feil. Men i veldig stor grad er jo dette kommersielle hensyn, men igjen da så er det kanskje en feilvurdering av hva publikum vil være interessert i. Så empati, ja, kjempeviktig. Audgun Oltedal, min tidligere kollega, hun skrev en magistergrad i sin tid, og også skrevet mye om det senere, nemlig om at journalistikk er å ta vare på menneskeverdet. Det kan jeg slutte med 100% til. Det er noe av det aller viktigste journalister kan gjøre. Det er kanskje litt også svar til deg også. Det var nesten en punchline. Ja, jeg tror jeg ser på klokken. Ja. Var det greit? Er det noen som ikke er besvart? Ja. Jeg har jo bare lyst til... Vil du ha en avsluttende, Claudia? Nei. Det går fint. Da tror jeg... Ja, Christian, er du klar? Ja. Jeg tror egentlig da at... Takke dere for utrolig engasjerende... Først innledningen din, Elisabeth, og så en veldig spennende samtale, og denne, jeg tror dere kommer til å fortsette dialogen. Ja, og her på Hålesenteret har vi mange prosjekter nå, tror jeg, som gjør at vi helt sikkert vil bla i denne boken til dere tre. Christian Berg, kommunikasjonssjefen, han har en gave. Den er her, hvor vi er litt boklig, så får dere en bok hver. Med det mantra at dere kan rett og slett bytte de resepsjonen etterpå. Men vi har jo egentlig lyst til å vise dere de fine baggene som vi også selger nede. Ja, men så flott. Ja, men det kan byttes. Men da har jeg bare lyst til å si tusen takk for i dag. Denne boken som vi har nå snakket om er tilgjengelig nede i resepsjonen. Hjertelig velkommen tilbake, for eksempel neste søndag, til historie og moral, no more, no less. Og god søndag videre.